dunke noe jævlig. Takk for meg. Han er sexy da, sant? Ja. Ja, Frida, sant? Hun kjenner han. Hæ? Hun kjenner han. Å ja, det er enda bedre. Hvordan kjenner du han? Da har dere vært sammen. Nei. Hvorfor ikke? Han prøvde seg. Nice. Og så bare, hva gjør du da? Rasist. Om jeg har... Om du er svensk? Ja. Ja. Jeg skjønner ikke. Beklager, jeg har hatt språkøre. En gang til. Du sa... Kan du si det på engelsk? Spør meg på engelsk. Nei. Nei, ok. En gang til. Da skal jeg høre. Hva har du gemensamt med Stifler? Forstår du det? Så det er det du går på. Hæ? Ja, jeg vet ikke hva du sier. Men jeg liker deg, du prøver. Du er skjønn da, det er du. Vær så god. Takk, skjønte jeg. Ja, ja. Nei, jeg hadde... Hva skal du snakke om?